Hvordan føltes dette? Jo, det var fint. Og det var litt sånn skrekkinngytende òg. Det er ikke dette jeg er vant med, men det var kjekt òg. Ja, det var kjekt òg. Ja, hvordan var hun å synge dette? Hun er veldig lett å jobbe med, det vil jeg si. Vi har ikke hatt dette er ad hoc. Og hun er nysgjerrig på en bra måte. Hun har lyst til å få til noe, liksom. Så veldig lett å jobbe med. Men hvordan kom dere på dette? Eller hvordan kom det til? Nei, det var egentlig at vi gjorde en bitte liten ting, helt sånn i strømpeleften, hos noen felles venner, bare. Og så var det noen som visste om det, som lurte på om vi hadde lyst til å synge den samme sangen igjen. Og så, det er bare et stunt, sånn, ja, det er via, noen kjente. Og så ville Morten det, og så syntes vi det var kjekt å jobbe sammen, så ble det sånn. Men er det en ny karriereplan dette her, eller? Nei, overhovedet ikke. Nei. Men du, fortell om ditt forhold til Morten. Hvordan har det vært opp gjennom tidene? Nei, altså, det, jeg har vel samme forhold til selve Morten Markus som du har. Men jeg fikk lov å ha på meg dunjakken som jeg egentlig skulle vente med å få til jul sånn 4 måneder før. For å gå på konsert når jeg var 10. Så du skjønner at det var stas, det. Var du blant de som hadde plakater på barnerommet? Det må nesten spørre mommi om, for det husker jeg ikke. Det betyr nei. Jeg var mer på Creation, hvis du vil. Det er en veldig pen måte å si nei på. Hva er det som får deg til å gjøre det her? Nei, som jeg blir rett og slett det her. En sånn liten hva skal vi kalle det? En liten flørt på scenen eller et eller annet med Pia. Det er ålreit. Det er ikke noe mer med det liksom egentlig enn det. Det er det det er. Kan det bli noe mer? Det vet vi aldri. Det er ingen planer om noe som helst. Dette her var heller ikke planlagt, så derfor så er det ikke godt å si. Du sa det var modig av Pia. Hva mente du med det? Fordi det er helt annerledes for henne å tråkke opp på scenen og gjøre dette enn det er for meg. Veldig, det krever noe helt annet. Det er ikke dette jeg er utdannet til og har lært meg til å gå opp sånn foran folk og opptre. Sånn at det er veldig annerledes enn det min profesjon er, da. Hvordan føltes det? Fint, det var gøy.